jo en tulling. Han er ikke helt god. Fikk du ikke meg, så rett der. Nei, nå tar du feil. Flytt deg dit, eller slår jeg. Ja, bare prøv deg. Vi vet ikke hva vi gjør, men det strekker når vi ikke tør. Denne svarer hvis du spør at vi bygger pyramider. Bygger pyramider. Bygger pyramider. Bygger pyramider. Kleopatra sitter og bare glaner. Hun bare skjer for oss rundt og formaner. Men vi vil ikke tjene hun er jo så dum. Arrogant og overlegen, det kan vi si om hun. Vi vet ikke hva vi gjør, men det strekker når vi ikke tør. Dette svarer vi hvis du spør at vi bygger pyramider. Bygger pyramider. Bygger pyramider. Bygger pyramider. Yo! Nei, vi vil ikke høre hva vi vil si. Se, nå kommer farao. 1, 2, 3. Slavene våre kan ikke høre etterpå hva de egentlig skal gjøre. Vi flytter stein fra øst til vest, mens vi drar på fest. Ble de flyttet fra hit til dit, men de klarer jo ikke få til en dritt. Vi er herskende over hele Egypt, med oss i makten er det ikke trygt. Slavene våre jobber døgnet rundt, for å bygge pyramider kan ta en stund. Slavene våre jobber døgnet rundt, for å bygge pyramider kan ta en stund. Vi vet ikke hva vi gjør, men å strekke når vi ikke tør. Dette svarer vi hvis du spør at vi bygger pyramider. Bygger pyramider. Bygger pyramider.